Jeg skulle nok kanskje ønske at sykdommen til Sara var mer vanlig enn det den er. Sara er ei livsglad jente med masse godt humør. Og hun er fjasete og skratter og ler og tøyser og veldig kosete. Multihandikappa, det høres jo veldig voldsomt ut, og jeg brukte ganske lang tid på å bruke det begrepet selv, og det betyr jo bare at hun har flere handikapp. Så hun sitter i rullestol og klarer å manøvrere den fint og kommer seg dit hun vil. Hun er veldig tydelig på hva hun vil og ikke. Så selv om hun ikke har noe verbalt språk, noe særlig, så skjønner vi godt hva hun vil og ikke. Vi ønsket oss et barn og ble gravide ganske raskt, og jeg gjorde alt riktig i graviditeten og har holdt meg i form, trente, spiste riktig. Og så kom Sara, og vi var superstolte og fornøyde og dro hjem, hadde litt vanlig tilværelse. Og så skjønte vi at noe var gærent. Etter at vi hadde vært en del på sykehuset, hun fikk jo flere alvorlige infeksjoner som hun ble innlagt for. Og legene skjønte jo etter hvert at her var det noe som ikke stemte. Heldigvis for oss så var det en lege der som hadde studert i Lund i Sverige, en svenske som hadde jobbet med en av de ledende legene innenfor akkurat den diagnosen som hun hadde da. Så han skjønte at her var det en metabolsk sykdom, og hadde mistanke om akkurat hva det var. Så han tok blodprøver, sendte det av gårde og fikk sjekket det ganske kjapt. Så etter 2,5 måneder cirka fikk vi diagnosen, og det er ganske raskt da, i forhold til andre har vi hørt. Han legen som kom og leverte beskjeden, han fikk jo ikke akkurat den høye stjerne den første tida. Budbringeren er jo aldri en ordentlig rolle å være, så han var veldig vag i sykdomsbildet. Jeg skjønner jo ettertid hvorfor, for det er jo så stort sprik mellom de som har denne diagnosen. Men han kunne på en måte ikke si om hun ble avhengig av rullestol, eller om hun kunne gå, om hun ville overleve i det hele tatt. Når vi hadde funnet mer ut av hva sykdommen innebar, så var vi ganske tidlig med å, ja, Sara er syk, og vi vet ikke hvordan fremtiden ser ut. Og vi skal ikke sammenligne Sara med noen andre, for Sara er Sara, og vi vet at hun ikke vil utvikle seg på samme måte som de andre, uansett. Uansett om hun er hardt rammet eller ikke. Ja, det som er vanskelig med at hun har en såpass sjelden sykdom, er at det er lite kompetanse på det. For nå er det veldig diffust. Det er masse tall og bokstaver i diagnosen hennes, og det sier folk ingenting. Ikke helsevesen heller. Så når noen i helsevesenet spør hva slags diagnose hun har, så sier jeg diagnosen, og så sier jeg, men det forventes ikke at noen vet hva det er. Det at den er så sjelden, gjør at det er vanskelig å finne informasjon, og gjør at det ikke er noe oppskrift på hvordan man skal behandle henne når hun kommer inn på sykehuset. Vår kompetanse som foreldre og som de som kjenner Sara best, er egentlig ganske avgjørende i behandling av alvorlige sykdomsforløp da, på henne, fordi hun har blekere hud, så når legen synes hun er blek, så nei, det er hennes vanlige farge. Og skal hun ha så høy puls? Ja, det er vanlig for Sara. Så vi kjenner henne jo, og vi vet hva som er den dårlige motorikken hennes, og hva som er anfall, for eksempel. Jeg håper at i fremtiden så kan man finne behandling. Jeg skjønner at Sara ikke kan behandles, men at man kan behandle før fosteret er født, eller at man finner måter til å endre genetikken med, ja, før livet starter, holdt jeg på å si, sånn at folk slipper å bli født med den diagnosen. Sara har livskvalitet, men jeg vet at hun må igjennom så mange ting som er så langt fra livskvalitet som det kan komme. Så hun lever jo et verdig liv, men allikevel så er det så vonde ting hun må igjennom, at jeg håper ingen andre får oppleve det. For meg så var det viktig å skrive en blogg om Sara, for å, i første omgang så var det for å informere
venner og kjente. Det ble mange å informere etter hvert. Ved å skrive det der så oppdaterte vi på en måte alle som ønsket det. Og det var ikke noe sånn at ja, de kunne gå og finne informasjon selv når det passet dem. Det var ikke noe jeg prakket på dem. Så det var for å opplyse de rundt oss om hva som skjedde. Og så var det også for, det var mest om natta jeg skrev de første månedene, fordi at jeg hadde så mange tanker, hadde så mange følelser, jeg hadde lurt på så mange ting, følte så mange ting. Og ved å få det ned, så var det på en måte en ventil da, for meg. Også den siste delen ved å skrive blogg er jo for at folk skal kunne ta kontakt. Mailadressen min står der, og det er jo folk som har tatt kontakt etterpå, både med samme diagnose, men også andre diagnoser, bare for å ha noen å prate med, eller for å diskutere hjelpemidler med, eller hjelpeapparatet. Så det å bli funnet også er en viktig del av det å skrive blogg, da. Ja, nå er Sara blitt 7 år, og det er jo ganske utrolig i seg selv. Det tar jo ingen ting for gitt, og hver dag er liksom, kan jo være den siste, det vet vi jo ikke. Så akkurat nå i livet så går Sara på skole. Hun blir hentet av taxi om morgenen, blir kjørt til SFO og går på en forsterket avdeling på skolen. Nå i andre klasse så er hun mye sammen med klassen sin. Hun er mye sang og lek og er med på det hun kan, de andre barna er vant til den forsterke avdelingen og folk som er annerledes, så de er superflinke til å inkludere og ta med Sara på det som er. Vi har valgt å ha Sara i barnehage, selv om det var mye bakterier og sjanse for at hun skulle bli syk der. Vi har valgt å ha henne i skole, vi har valgt å dra i svømmehallen, vi skal leve så godt vi kan. Og vi har også valgt at om hun bare blir 8 år da, så skal hun i hvert fall ha hatt 8 bra år. Og ikke minst, hvis hun blir voksen og lever et langt liv, så kan vi i hvert fall tenke sånn at hun skal ikke ha et skjermet, begrenset liv, det livet hun har. Så vi har blitt veldig sterke. Vi har blitt flinke til å sette pris på livet her og nå, og de små gledene. Det at hun faktisk velger å putte ting i munnen, og svelger det, og spiser, og ønsker å prøve å smake. Den omsorgen som broren viser henne er utrolig stor og viktig for oss. De små tingene som hun klarer, som er ørsmå, men som bare den stoltheten hun viser, og hvor stolt hun er, og hvor stolt broren er, og hvor stolte vi blir, det er viktig i livet.